now we are in Uddevalla, a small town in Sweden with, I have no idea, maybe like 15,000 citizens, I guess. Oi! It looks like Halden. So we're going to Centrum to check it out. Cute little city. Pass på veien. Pass på veien, du. Pass på veien, du. Det ser ut som det er Sarpsborg. Looks like Sarpsborg. Eller Halden. Or Halden. Ser ut som en blanding av de to. Ser ut som en mid-sized town. Ikke det Halden og sånn her, litt av by. Litt av by. Don't tell Romeo that this fitness place here. Yes, don't tell him. He will go apeshit. Da var det fint år. Ja, 2 timer da, der. Ja, se, der er Halden. Jeg tenkte bare å stelle meg her så lenge, for da kan vi se på kart. Ja. Hjemme altså. Hjemme? Hva her da? Det var fremme av. Halvtime. Det er pizzeria. Er det pizzeria her? Hjelper dem med å ta bilder? Hei, damer til Romeo. Oi! Guys, we have arrived at our new house. Time to enter. Har vi en seng hver også? Ett rom hver? Du er oppe. Jeg er her borte, og Jeremy er der inne. Ja, jeg er oppe. Kult. Kult. Det er ikke lov å gå inn. Det er klart å gå inn. Og så er det oppe. Kult. Ja. Gidder ikke gå opp her. Skummelt. Hva må opp? Hvorfor ikke? Kjør her. Men Kom igjen da. Skal vi se oppe? Så vi skulle på noen lys da, så blir det litt koselig der. Ja. Særlig lys. Flink der, da. Må gi dem tipp da. Ja. Kom igjen. Ikke så ille. Her oppe får du. Det var sånn mot her, da. Her oppe får du. Da blir ikke noe snorking og vi sover godt. Very nice. Nå åpner jeg den her inne i huset. Her kan en sove. Her. Og så det. Her kan en sove. Spiller ikke alltid her. Først vi hører noen gå inn på natta, det er jævla krinkere, så hører vi noen gå her. Eller her. Eller du kan sove her. Her kan du sove. Har du bathroom her? Her er bathroom. Her er bathroom. Kan du alle sove her, da? Her er bathroom. Til deg. Der. Går du inn der på natta? Her. Vi ligger bath together. Yes. Du ned. Så her, da. Ja, så bor vi nede. Vi kan jo sove her, da, Jeremy. Så bor vi nede, du her, der. Vi kan jo sove her. Jeremy, vi kan sove her. Ingen av oss snorker. Så bor jeg der, da. Ja. Og så du der. Er du ned? Ja, eller? Hæ? Eller så han bare her. Så da er jeg andre senga, du han. Jeg sover ved siden av her. Dere. Så Jeg skal ikke sove alene. Ikke heller. Ikke dritt. Nei, det er fint. Jeg skal ha respekt, men... Vi setter andre bad, da.
Oi. Luxury, ja. Det er litt nice dusj, da. Kan du... Se på den grønne da! Jeg tror hun er glad i sånn menneskekropp og sånn. Altså korona. Skal vi det? Bare vi skal være oppe i en eller annet, da. Vi kan være oppe lenge. Jo, men vi skal sove i bilen, da. Hva er Romeo? Er det Romeo? Romeo oppe alene? Han hørte ikke jeg gikk ned. Er det dem som bor her? Nei, det er naboen. Men jeg sitter og hilser. Very nice. Så det er svære tre der, ja. Very big tree. Gøyne. Hallo. Hei! Han lager lyder jo. Det här är lilla Bambi och hon är en dvärghöna. Ja, den var litt liten. Ja, det blir inte större. Och det är hennes kille. De har vuxit upp tillsammans. Kläcktes ungefär Jeg må samtidigt. filme den, jeg. Veldig kult, da. De är Så det- superfina. Hon älskar massage. Det är det bästa som finns. Jag är lite smutsig om händerna nu tror jag. Ska jag hälsa? Du må holde den, da. Very cool. Den var myk, da. Hon är väldigt mjuk och mysig. Hon är lite av en drama queen, så är det någonting hon inte gillar, typ vädret eller någonting, då gnäller hon tills hon... Ja. Oj. Hon gnäller tills det blir... Skal vi til Fossen? We going to Foss. Where are we today? We are in, hva heter det her, da? Så ikke på det stått på Snipsnap, da. Gran Canaria. Bane her, da. Det er bort dit du skal, bro. Å, se på den syke hølet der, ja. Sånn sier vi ikke om det her. Se på den syke... Se på den syke klokka mi, ja. Vi må huske butikken, da. Her, det er sånn nye bassenget. Her kan vi bade. Her kan vi surfe. Til vei tilbake, da. Her kan vi surfe. Det er jo sånn her på GT. Ja. Her kan vi surfe. Døver, da. Det er skateboardbane. Og bot, da. Kanskje det blir tror jeg terrorist. This is so boring. So boring. Så jeg sier det er ganske kult der, ja. Her er Se Fossen. på- Der også kommer det ei hytte. Jeg har 3 sykler der. Ingen som bor her. Alle husene er lytter. Og tøff den der, da. Det er 1,9, ja. Nå bare ordner vi. Jeg er trøtt, jeg. Jeg kjeder meg, jeg er trøtt, jeg. Eh, Skal vi legge oss? Så vi går på butikken og lager taco, og så legger vi oss. Så drar vi tidlig i morgen. Eller skal vi dra et annet sted? Hva er det den ser på? Det er jo Men i jam. My jam. Skal du ha is, da? Kjøpe is? Det er katt, det er... Den sitter fast den. This is our haunted house. Faen, du vil ikke om sketsjen stedet her? Now we buy some pizza and some food. Det er resten av livet, da. Today we're gonna sleep in this house. This is our bedroom. Here Romeo got some sleep. And
and Tom Braven. And me, the master bed. And here is the bathroom. Very nice. Maybe I should take a bath early tomorrow. So good. Very good. Some bizarre insect here. Here's some adventure books. And here's the guitar room. But I don't have any light. Let me put on some light here. Light. It's the guitar room. Then guitars. And some painting here. And some sculptures inside here. And here's the bed, baby bed. And here's the stairs. There's a drawing. There's some old posters. And here's the bathroom shower. Luxury shower. Very nice. Very nice. Toilet. Fancy lamp. Hur ska jag finna det? Then you'll also say that you expected her to signal at every single turn. Var det där rummet? Vad har du på? Vad har du på? Jag har fått den. Bismillah. Here's the kitchen. The painting there. And some more paintings. And here's the piano room. Very nice. That's the crying boy. The boy who got beaten up in this room here. That's why they shut it down because it's maybe haunted. There's one more. You can see the same door as this one. Maybe there's green. Here you can play. Here's Tom Braven. He's so grumpy because he did not like this house. His haunted house. He's like, I want to see Stranger Things. There's no TV here. Koser vi oss, René? Nei. Koser vi oss? Nei. Hat noe selv, så dere Koser vi oss? hat livet. Livet. Bara filma. Var den god? Var den god? Jeg kan smake på den da. Var den god? Risk er annerledes i Norge. Koser du deg? Ja, jag koser mig! Det är bra. Koser du deg? Ja, very much.
Gå av!